Kyrre var med på å starte Harry Emse. Harry Emse var ikke noen 1%-klubb. Harry Emse var et sammensveiset gjeng med kompiser som hadde felles interesse om å kjøre motorsykkel. Kommer en snørret søring her og tror han er i hele Norge, vet du. Sånn. Så er det bare å klappe igjen, ja. Banker igjen. Skikkelig. Ja, det er sikkert. Jeg husker godt til den klubben. Den var jo, når jeg begynte politiet i midt på 70-tallet, så var det jo allerede aktiv. Og vi hadde jo en del oppdrag knyttet til den klubben. Da. Og blant annet så gikk ut på tyverier, skadeverk, trusler og... og sånn ellers skremmende plagg som atferd. Vi var ikke kriminelle. Altså, vi foretok oss ingenting mer enn det vi anser for lette ungdomlige rampestreker. På den tiden der, hvis det var noen som slåss, så var det jo ikke... da var det snakk om, da slåss de med hendene. Det var jo ikke sånn som per i dag, at det plutselig dro opp en kniv eller en pistol eller noe sånt. Ja, vi tar jo etter, for eksempel det den... Göteborg, og så har du da noen klubber i Danmark som holder på med denne stilen der, vet du. Lærjakka, vet du, og vester på yttersiden, og langt hår og sjef, og litt kjetting her, og litt kjetting der, solbriller, vet du, og... jeg vet ikke, så er det den måten jeg oppfører seg på, vet du, det er... viser stil, altså, det er rett og slett viser stil, vet du. Du er jo speiderleder, du. Men det er ikke, vet du, barnespeider, hva det heter det der, det er... de er små guttene der, ulveungene. Harry som klubb var jo ikke noe sånn sentraldrivende faktor i det, men de var gjerne der hvor det var tumulter. Så oppstod jo Loaded, og etter hvert så ble det vel klart at de sympatiserte med Hells Angels. Lillis var ikke med på Harry, men han var med på Loaded etter hvert. Så valgte jo han å bli da, mens de andre gikk. Og det var jo gammelguttene fra Harry som gikk ut derfra. Og hans agenda er jo da ikke noe å legge skjul på. Han... ja, det ble til Hells Angels. Ja, det ble til Hells Angels. Politiet i Tromsø har satt faste ressurser inn på å begrense og overvåke Hells Angels-miljøet i byen. I stadig flere land oppdager myndighetene at kriminelle medlemmer av Hells Angels bevisst bygger nettverk i finans- og eiendomsbransjen. I Norge innrømmer politiet at de ikke har god nok oversikt. Altså, utbytte fra kriminell aktivitet pløyes jo tilbake til ny kriminalitet, eller at man prøver å få det utbytte legalisert på en eller annen måte. Nå samarbeider politietterforskere og lokale skattekriminheter for å granske flere forhold knyttet til MC-kriminelle og deres forbindelser i finans- og eiendomsnæringen. Altså, det er jo interessant for oss å registrere hvem som går på fest til klubblokalet til noen som driver med organisert kriminalitet. I både Sverige og Danmark ser myndighetene nå på Hells Angels og de andre 1%-klubbene som en alvorlig samfunnstrussel. Bertil Claesson i Göteborg er en av Nordens mest erfarne politimenn på området. Han advarer sterkt mot å være naiv og lar slike klubber vokse i fred. Han blir med oss som guide til disse organiserte, kriminellt belastede miljøene. Noen gang i början på 90-tallet så bildade Svenska Narkotikapolisföreningen. Vad man gjorde då var att man tog hit en del amerikanska poliser, och däribland var det en polis som under en period hade infiltrerat de här så kallade MC-gängen. Och det är första gången någonstans i 90-talet som han började prata med oss om detta. Jag vet att jag satt och tänkte så här, men det kan väl ändå inte bli aktuellt här. Alltså det låter som en amerikansk företeelse, det låter liksom väldigt mycket cowboy, ja, du vet, den macho-stilen, va? Men han varnade uttryckligen för detta, och han sa också att ni ligger 10 år efter oss, ungefär i den här utvecklingen. De kommer, var så säkra de kommer då. Och det dröjde ju inte 10 år, utan det dröjde väl en 5-6 år. Marlon Brando i The Wild One och Jack Nicholson i Hells Angels on Wheels var med på att skapa myten.
I dag situasjonen en helt annen. Myten om frihet, spenning og broderskap I kriminelt belastet MC-miljø for lengst knust. De her klubbene nå mer kjent for kynisk organisert kriminalitet. Trusler og grov vold blitt deres varemerke. Altså det sånt oerhört rått vold. Det vad man kan vad jag upplever inom MC-sfären. Alltså det är rått våld va. Nästan samtidigt med rättssaken I Tromsø jobbar medlem av MC-klubben Renegades från Bergen för harde livet med att sätta upp ett festtält utanför klubbhuset I byen. Såkalte hangarounds og prospektklubber som drømmer om medlemskap I Hells Angels gjør hva som helst for å bli fullverdige medlemmer. De må også stille opp som gratisarbeidere når det måtte passe Hells Angels. Rekruttene fra Bergen setter I stand for landsmøte og fest. Vår gjennomgang av dommer mot medlemmer av slike prøveklubber viser at noen av dem har utført grove kriminelle handlinger, drap og attentater samtidig som de har søkt medlemskap I Hells Angels. Alltså Hells Angels har ett inflytande över de andra MC-klubbarna. Så är du en ryggmärkesklubb idag så har Hells Angels väldigt stort inflytande. Dagen för det årliga MC-träffet I Fredrikstad blir ett Outlaws-medlem pressad av vägen. Han är bara ett av flera offer I en skjult maktkamp mellan de kriminellt belastade MC-klubbarna. Torget I Fredrikstad fylt av vanlige MC-entusiaster. Men fra hver sin ende av torget viser 1%-klubben sin styrke, med stort oppmøte fra både Outlaws, Bandidos og Hells Angels. Situasjonen så spent at politiet har pansret kjøretøy I beredskap. Sist det var krig mellom disse klubbene, smalt det en bombe I Drammen sentrum. I 1997 eksploderer det I et kvartal I Drammen. Det et attentat mot Bandidos hovedkvarter, og en uskyldig kvinne blir drept. Politiet tror det Hells Angels som står bak. Et år etterpå får MC-klubben Screwdrivers på Hamar fullverdig Hells Angels medlemskap. Ved hjelp av en svensk politimann som utgir seg for å være Hells Angels medlem, røper folkene fra Hamar seg. Flere av medlemmene I Screwdrivers blir dømt for bombeattentatet. 12 år senere feirer Hells Angels Hamar jubileum. Bomba I Drammen glemt, og Hells Angels fra inn- og utland samles til fest på Hamar. Alle som skal inn på festen blir sjekket ut av politiet. Papirer og kjøretøy kontrolleres grundig. Men viktigst for politiet kartlegging av medlemmene og nettverket rundt dem. Det forteller noe om veksten I miljøet og hvem utenfor som opererer som støttespillere I nettverket. Altså Vesten, der leser vi oerhørt mye på Vestene. Så at det er et signalsystem som de har. Så at vi får jo veldig mye informasjon kring just at de ber dem. Klaus Sekse Kvalsvik medlem av Hells Angels Tromsø. Han sist straffedømt for oppbevaring av 1,4 kilo marihuana og har fra før en dom for det retten karakteriserte som grov mishandling. Vesten hans viser en direkte link mellom Tromsø og Hells Angels I Nederland. Nede på venstre side av vesten står det Rotterdam. Ved siden av ham står en nederlandsk Hells Angels medlem med en vest der det står Tromsø på venstre side og Karibien på høyre siden. Karibien, Nederland, Norge representerer også en kjent transportrute I flere narkotikasaker med dømte Hells Angels-medlemmer. På Hamar stiller både presidenten og vicepresidenten fra en nederlandsk Hells Angels-klubb opp.
tross oppvisninger fra den nederlandske vicepresidenten, går ikke ting helt etter plan. En kort stund etterpå blir han, sammen med et nederlandsk prøvemedlem, påsatt håndjern etter funn av hasj under politiets ransaking av hotellrommet deres. Den norske helseinstitusjonslederen Leif Ivar Kristiansen er selvsagt gjest på jubileumsfesten. Han kommer med privatsjåfør fra Renegades MC i Bergen. Kristiansen er ikke spesielt begeistret for at det blir filmet og fotografert når han ankommer. Han forteller en av fotograferne at Hells Angels ikke er offentlige folk, og han vil ha navn på pressefolkene som er til stede. Renegades fra Bergen er igjen løpegutta for Hells Angels. De kjører i skytteltrafikk med gjestene. Siden de jobbet til i Tromsø, har de kommet seg ett steg nærmere fullverdig medlemskap. De har fått påsydd merker med ordene Bergen og Norway i Hells Angels-farger på forsiden av vestene sine. Hells Angels har i flere år hatt ønske om å etablere seg i Bergen. Og nå ser det ut til at en lokal klubb kan klare å møte kravene til opptak. Att bli medlem i Hells Angels, ja, det är en procedur som tar ungefär 2 år. Och sen är klubben tvungen att rösta, så att alla måste vara överens om att du är en god broder då. Men det kan också lika gärna bli så att man tycker att du inte har varit en god broder, alltså kommer man inte med. Och då har man gjort allt skitgörat kanske under 2 års tid. Kört dem fram och tillbaka, diskat på fester, hållit vakt, skött hela det här paketet. Va? Man rekryterar med en ganska stor urskiljning i Hells Angels, vill jag säga. Kanske den, alltså om man tittar kvalitetsmässigt gentemot Bandidos. Bandidos rekryterar betydligt snabbare. Du kan nästan köpa ett medlemskap där. Hells Angels har mycket, mycket högre kvalitet på sina rekryteringar. Det är inre slitningar, skitsnack bland dem själva, mellan dem själva, vem som tjänar pengar och vem som inte tjänar pengar och vem som gör det och hit och dit. Va? Så att det pågår nog ett mycket starkt inre spel också i de här grupperingarna. Va? Och då är ju frågan, var hamnar lojaliteten mot klubben? Alltså det tror jag är det största hotet mot dem själva faktiskt, att enskilda medlemmar i klubben kommer att tjäna så stora pengar så att lojaliteten mot klubben kommer i andra hand. Alltså Hells Angels har ett inflytande över de andra MC-klubbarna. Deras färger är ju heliga. Deras märke är heligt. Och skulle du nu, om du nu skulle på något sätt i din ryggmärke ha någon av deras färger, ja, det avgör ju Hells Angels. Hells Angels, ja. Det är nog jag ser normalt när jag drar hemåt igen. Det är ju Hells Angels. Så den tiden var det en amerikansk klubb som hette noe med Hells også, så det var liksom litt morsomt. Det ble det at vi tok navnet som klubbnavn, og hadde jeg suksess med det da. Men vi fikk jo en telefon ifra dem at dere får bare legge ned. Så da var det ikke noe annet å gjøre enn å legge ned da. Og vi visste jo hva en sånn liten reprimande kunne ut, eller ASS komme. De har jo basert systemet sitt på frykt og ikke respekt. Om du har respekt for noen, så lar de få lov til å være i fred. Men har du frykt for noen, så lar de også være i fred. Så for doms din del som vil bestemme dette miljøet, så er vel frykt og respekt egentlig det samme. Så da løste vi opp dette greiene, og så startet vi Ryk og Reis. Men Ryk og Reis, er det en hilsen til noen, eller? Det får de ta som de vil, egentlig. Det får. Hvis de er så sårbare, så ok. Må jo se om vi får løfte opp grina i løpet av nærmeste fremtid, så vi kan begynne å løfte brakkeriggen på plass, at vi får begynne å få tingene på stell i hvert fall. Da. I Tromsø har Kyrre Paulsen og Børge Abrahamsen sammen med venner nå dratt i gang en ny motorsykkelklubb. En klubb som kan virke som en motvekt mot den kriminellt belastede delen av MC-miljøet i byen. Det vi gjør, det vil vi gjøre på våres måte, og hva andre klubber gjør og ikke gjør, det får bli deres situasjon. Men jeg håper jo det at det blir sånn at hvis politiet har lyst til å komme på besøk til oss, så slipper de å ta med seg rambok og bevepne seg før de kommer og banker på døra. De ser og høres kanskje skumle ut.
Men det store flertallet av motorsyklister er helt vanlige folk som ikke har kontakt med Hells Angels og de andre kriminelt belastede MC-miljøene. De holder seg rett og slett unna 1%-ene og har minst mulig med dem å gjøre. Tusenvis av slike Harley-Davidson-entusiaster er her på vei til hos Kilde for å dra på Harley-treff. Vi er 99% av MC-miljøet, men vi presenterer kun oss selv. Vi er familiefolk, fedre, mødre. Vi er enkeltmennesker, og ikke en gruppe. Og når vi møttes da en... Jeg har mange ganger opp til 1000-2000 stykker i helg. Vi kan kose oss sammen, og det er ikke et eneste spektakel. Det er moro. Du kan føle deg litt trygg. Vi fortjener kanskje ikke noe respekt for at vi kjører motorsykkel. Vi fortjener ikke å bli nedverdiget som gruppe på grunn av det som er negativt, som noen få utfører. Man må kunne gå an og få respekt for at man ikke er kriminell. Folk er jo reservert til stort sett med det samme det sier, bare at du kjører motorsykkel. Er denne blant de som vi leser om, eller er den en annen type? Eller? Vi er jo litt infiltrert av de samme konstellasjonene som skal liksom bestemme i dette miljøet. Da. Eller som gjør seg litt høyere enn det de andre får lov til å være. Det som er problemet kan si, for 99% miljø, det er at vi er 99% individualister. Der en mann er en mann. Mens de andre opererer jo i grupper, så må jeg være litt forsiktig mange ganger. Det finns klubbar som väljer att lägga sina egna fester samtidigt som Hells Angels gör det. För att man gör det i det syftet att man själv inte vill bli indragen, man vill själv inte åka dit. Men man har svårt att stå upp, så att säga. Så är du en ryggmärkesklubb idag så har Hells Angels väldigt stort inflytande. Idag har det fått konsekvenser. Det är inte en sak med att komma bort och säga att fy, det vill inte han ha. Eller det kan vara repressalier ifrån hela klubbar. Og han skal jo helst ikke si sånt heller, så det kan jo hende jeg kan få både en og to telefoner etter dette her. Hvem vet? Det er fredag, 1 december. Dit er Barend en van Dorp. TV-programmet Barend en van Dorp var et av de mest populære talkshowene i Nederland. Programlederne hadde kjente gjester i studio og diskuterte ting i nyhetsbildet. Hells Angels ble et program kalt en kriminell organisasjon. Det førte til at klubbmedlemmer stormet TV-studioet under en direktesending og krevde unnskyldning. Av frykt for Hells Angels er alle arkivopptak rundt hendelsen sperret av nederlandske TV-arkiver. Det opptaket du ser nå har Brennpunkt fått fra den nederlandske påtalemyndigheten. We zijn gewoon een motorclub. Ja, je bent sterker, dat weet ik wel. Jij gaat nu naar de camera. Je bent sterker. Aan even je mond. Voor de camera ga je zeggen dat het niet de bedoeling was, ja? Ik zal het voor de camera zeggen. Ga het voor de camera zeggen. Ik zal het voor de camera zeggen. Hele gezeik. Ik zal het voor de camera zeggen, sorry. Weet je, donders goed. Dan ga zaken er ook eens aan. Als je die mafkees of die smeren voor de camera hebt en dan proberen uit te lokken, dat ze over ons een keer gaan. Dat is een keer uitgenomen. Ja? Maar jij woont, weet je. Ja. Je denkt wel, ja, maar... Denk je voor de camera rectificatie doen, ja? Blijf maar eens, blijf maar voorbij. Blijf maar voorbij. Kut. Wordt politie gebeld, hallo? Paul,
We hebben net een inval van de Hells Angels. We worden allebei in elkaar geslagen net. Jeg skal sparke livskiten ut av deg, og jeg vet hvor du bor. Slike trusler og vold fra Hells Angels-medlemmer gjør altså til og med store TV-stasjoner tause. Allereerst even dit. We hebben zojuist bezoek gehad van de Hells Angels en zij willen benadrukken dat de Hells Angels uitsluitend een motorclub is. Zij zijn het zat dat wij ook in dit programma allerlei verdachtmakingen over hun uiten en zeggen daarbij, corrigeer dat bij deze. Også i Norge har journalister, politi og andre blitt trua til taushet. Etter Drammensbomba ble forsøk på etablering av 1%-klubber stoppet i sentrum av norske byer. Dermed søkte Hells Angels og andre klubber ut på landet, som her i Øvre Eiker kommune nord for Drammen. Anders Werp har som ordfører i kommunen kjempet innbitt mot de kriminelt belastet klubbene i årevis. I dag sitter han i justiskomiteen på Stortinget. Det er ifølge Kripos landets best organiserte kriminelle nettverk, og dette er voksne menn som har tatt et bevisst valg om å støtte det miljøet, og det får en konsekvens her i Øvre Eiker, at vi gjør det vi kan for å bli kvitt miljøet. Vi har også lyktes med å i hvert fall bidra til at det ikke har vært rekruttering, nyrekruttering inn i miljøet til det som nå er Hells Angels. Og ikke minst har vi vært veldig bevisste på at klubben og det de står for, det skal komme ut til kommunens innbyggere, og at de blir informert på en sånn måte at det ikke blir en naivitet hva dette 1%-miljøet og hva Hells Angels står for. Anders Werp er en av de få folkevalgte i Norge som aktivt har motarbeidet de kriminelt belastet klubbene. Derfor er han invitert til Bergen, hvor MC-klubben Renegades er i ferd med å bli Hells Angels. Det jeg presenterer er ikke en fasit, men det er de tankene vi har gjort, de erfaringene vi har skaffet oss underveis. 1%-klubbene er uønsket i Øvre Eiker kommune. Og fra Øvre Eiker kommune så var dette med 1%-begrepet, det var helt avgjørende for å begynne å nøste opp og ha en systematisk tilnærming til hva vi skulle gjøre. En av de første utfordringene Anders Werp fikk, var når MC-klubben Norsemen med sine tette forbindelser til Hells Angels kjøpte tidligere Eiker gjestegård. At vi med en gang fikk rede på at MC-klubben Norsemen hadde kjøpt den eiendommen som lå i et uregulert LNF-område, så startet vi en reguleringsprosess for å få en reguleringsplan for den eiendommen i tråd med den bruken som hadde vært, altså serveringssted. Det er ikke lov med gjerder over en meter, det er ikke lov til å ha kontor og verksted. Området skal være åpent for allmennheten, som i forhold til en tradisjonell virksomhet til en MC-klubb passer veldig dårlig. Og vi møtte advokat i alle punkter i denne reguleringsprosessen. Men omregulering tar jo gjerne et år eller mer. Og med disse klagerundene, jeg tror det tok 2 år, ja. Hells Angels bygger borger rundt i hele Europa. Werp greide å hindre at MC-klubben bygde en festning av den tidligere gjestegården. Men de er der fortsatt. De er der fortsatt, de eier eiendommen fortsatt, og nå har de fått fullferdig Hells Angels status. Prospect! You have to drop what you do and come here. Vi har noe til dere. From this day, the first of September. De bildene vi nå ser er Hells Angels egne opptak fra festen, der Norsemen fikk fullverdig medlemskap i klubben. De fikk sine nye vester og ble Hells Angels Drammen. Til stede på den samme festen var også mannen til venstre, Mikael Johansson. Han var president i Göteborg. Sammen med Oslo-president Ove Jørgensen Høyland feirer han bursdagen sin på denne festen.